Statsråden var opptatt av informasjon, og at det var viktig at informasjon som blir gitt, blir forstått, og det er vel alle enige i. Men hvem sitt ansvar er det? Jeg lærte i mine tidlige studiedager at informasjon kan ikke anses å være gitt før den er forstått. Og det kan jo være en utfordring som statsråden kan ta med videre. Rusavhengige opplever svikt i mange ledd av helse- og omsorgstjenesten. Både den første og den andre regjeringserklæringen fra regjeringen Stoltenberg inneholdt mange fagre løfter om satsing på tilbudet til rusavhengige. Helseminister fra denne regjeringen har forsøkt å overgå hverandre i sympatierklæringen for disse pasientene. Og i den siste regjeringserklæringen så heter det, sitat, «Rusavhengige skal få innfridd sine pasientrettigheter og sikres rett til behandling på riktig nivå og til rett tid ut fra en individuell vurdering». Sitat slutt. Dette er bare en fjern drøm for pasientene, slik drømmeslottet Soria Moria også var. I virkelighetens verden har ventetiden for rusbehandling økt betydelig under Stoltenberg-regjeringen, og vel 4300 rusavhengige venter nå på hjelp. Og ventetiden er økt med nesten 2 uker bare i løpet av et år, og i snitt venter rusavhengige i 2,5 måneder på hjelp. Og mange venter betydelig lengre enn dette. Og i Helse Nord må rusavhengige vente i snitt 4,5 måneder på behandling. Og jeg vil minne statsråden om at mens regjeringen fortsetter seminaret om heroinutdeling, så står altså over 4300 rusavhengige i kø for behandling. Og de ber om hjelp til å bli rusfrie, og ikke hjelp til å ruse seg. Mange pasienter opplever at de ikke får hjelp innenfor den medisinsk fastsatte fristen for behandling. Og i Helse Midt-Norge gjelder dette 35% av pasientene, og Helse Nord regionale helseforetak opplever 42% av pasientene at de ikke fikk hjelp når de hadde krav på det. Og enda mer alvorlig er dette fordi også fristene manipuleres. Dette fremgår av Riksrevisjonens rapport nummer 3, 2009-2010, og Riksrevisjonen skriver i pressemeldingen om rapporten at sitat, pasientene forledes til å akseptere at opprinnelig behandlingsfrist, satt ut fra hva som er medisinsk forsvarlig ventetid, utsettes på grunn av manglende kapasitet ved institusjonen. Pasientene mottar ikke tilstrekkelig og korrekt informasjon til å kunne gi et kvalifisert samtykke til utsatt frist for pasienter, og dermed muligheten til å ivareta sine rettigheter. Sitat slutt. Vi har et helt konkret eksempel på dette som kommer til uttrykk i et brev som Avdeling for rus og avhengighet har skrevet til ledelsen på Aker sykehus. Klinikken varsler om at eneste mulighet for å nå budsjettbalanse er, sitat, å legge ned en enhet og si opp ansatte eller innføre full inntaksstopp for nye pasienter i LAR, selv om dette i neste runde igjen vil gi flere fristbrudd. Sitat slutt. Rapporter fra Riksrevisjonen og Helsedirektoratet og samt dette konkrete eksempelet viser, mener vi, systematisk brudd på pasientrettighetene for rusavhengige, og denne praksisen som avdekkes her er stikk i strid med Stortingets intensjon da retten til individuell behandlingsfrist ble innført, nemlig å sikre at pasientene får helsehjelp når behovet oppstår, ikke når sykehuset har kapasitet. Når Høyres gruppe i forbindelse med statsbudsjettet stilte spørsmål om hvor mange flere som ville få rusbehandling med regjeringens budsjettforslag, svarte statsråden at budsjettforslaget ikke var avgjørende, fordi retten til behandling er regulert i pasientrettighetsloven. Jeg håper statsråden i lys av denne informasjonen som er påpekt her, får hodet opp av sanden. Det er faktisk ikke slik at rusavhengige får hjelp når de trenger det, selv om de har krav på det etter pasientrettighetsloven. Denne systematiske svikten som avdekkes av Riksrevisjonen, Helsedirektoratet og Helsetilsynet, er regjeringen og helse- og omsorgsministerens ansvar. Vi har hørt nok om gode intensjoner og sympatierklæring for de rusavhengige fra ulike statsråder. Fra Høyres side krever vi at helse- og omsorgsministeren redegjør for hva hun helt konkret vil gjøre for å sikre at rusavhengige og andre skal slippe å oppleve systematiske brudd på pasientrettighetene. Og en god begynnelse kan være å erkjenne at brudd på pasientrettighetene faktisk er et problem.